Adıra ayağım bakın lan. Ha. Aa, opta opta bir hit pick out da bize ya. Ay orada. Hadi ne hadi de sor orada. Hit. Kasten ute i stormen, Arusen. Å, fy faen, han er her hos meg. Han er her nede hos meg. Det er to stykker her nede. Fy faen, så gullhår du har! Først med splashen der, og så det der. Det er kvalm på flaks der.